God morgen. Og stille litt på ting her. Sånn. Hei. Er det kaldt ute i dag? Vi er klare til programmering. I dag har vi, skal vi gå igjennom litt av exceptions. Fortsette litt på exceptions. Men nå begynner vi å nærme oss slutten på pensum. Så vi har faktisk litt tid til overs til å gå igjennom litt konsepter som dere har muligheten til å velge litt på. Jeg kommer til det litt senere i dag. Skal vi gjøre en liten brainstorming på hva kanskje dere har lyst til å lære om. Alright. Men først så har jeg satt opp en ny løsning her, så jeg tenkte vi skulle prøve å teste ut og prøve å kjøre Kahooten igjen. Men jeg hadde litt dårlig tid på mannen da, så bare gi meg et sekund her, skal jeg se om jeg får den i gang her. Nå, og dere hører meg, ok, ja. Lyden min på her, men jeg har ikke på kamera enda. Dere kan bare begynne å logge dere inn mens jeg prøver å få opp kameraet mitt her. Skal vi se. Capture device. Webcam. Hei. Alright. Da jeg med. Ja, så vi skal gå gjennom litt om Pygame i dag. Litt om det grunnleggende, så skal vi lage et sånt lite eksempelprosjekt. Godt spørsmål. Så skal vi bare leke oss litt med Pygame. Jeg tenkte vi skulle lage en liten Flappy Bird klon. Men jeg kan jo ikke kalle den det da, for det er jo copyrightet og greier da. Gi meg en tommel opp i chatten hvis dere hører musikken, og dere hører meg. Ok. Så bra. Fatt i ful igjen. Jeg tror jeg kalte den flaggemushopp eller et eller annet sånt. Ja. Flott, flott. Dere hører meg. Bra. Nå vi 30. Hvor mange er det som ser på samtidig? Ja? 48. Venter litt til så vi får med resten av dem her. Frost på bilvinduet da. Så nå begynner den perioden å stå opp tidlig og starte bilen og smelte isen på ruta. Det moro. Det kommer fortsatt folk her, så vi venter ja, et par, ja, ett minutt til, og så kan vi starte. Kan du vise ting du har gjort før? Tenker du på sånn kodeprosjekter jeg har drevet med tidligere? Hadde det vært interessant? Kan jeg jo. Vise en forferdelig stygge koden min. Nesten så jeg må pynte litt på den først.
Mot slutten idag så ska jag ta så vi ska göra en liten brainstorming om ting koncepter som kanske dere har lust att lära om. Men vi kommer till det. All right, då är vi 38 av 58. Det är fortsatt 20 som inte är med. 37, ja. 39. Kan jag få dere? 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kör med. Vad står Jason för? Det er fortsatt noen som bare gjetter vilt for å få disse tidspoengene. Da lærer du ingenting. Tulling. Er det mye delay I dag? Det mer enn vanlig, liksom. Det ikke så ille. Det vel vanlig delay, vel? Mange som var det. Det riktig. Jeg ga dere en som lignet litt I dag for å prøve å lure dere litt. JavaScript. Object oriented notation, det det ikke, det JavaScript object notation. Og det sikkert noen av dere som lurer på hvorfor det JavaScript object notation. Det bare det som ble standard. De startet med det, og nå det liksom det folk bruker, rett og slett. Og det såpass det løy, ja. Ja, ja. Vi får leve med det. Altså, kahoten bare for moro skyld uansett. Lære litt rann. Bli litt, bryte opp forelesningene litt rann. Ja. Hva none? None. Her har vi snakket om. Sånn. Nå ble det veldig strekt. Der, det ble bra. Alright. Bruk til å si ingen verdi, ja. Det noen, noen det motsatte av null I andre språk? Nei, det det samme. Det det samme. Bra. Pseudokode bare en forklarende tekst om hvordan en del av koden kjører. Den forklarende tekst av hvordan en del av koden din kjører. Hva den gjør. Nå jeg I veien for teksten her, ja. Da gjør vi sånn. Eller kanskje jeg kan sette meg her. I am the center of attention. Får leve med delaye. Bra. Veldig bra. Det var mange som kunne. Hva har skjedd når du får en key error? Det får dere god tid til å svare. Det litt tekst å lese.
Den der busstreiken som holdt på for en stund tilbake, den over, eller? Dere kan ta bussen igjen. Jeg håper det. To svar. Titter litt på. Datamaskinen klarer streaming er fint nå da. Bra! Du prøver å hente ut verdien til en nøkkel som ikke finnes i en dictionary. Det er helt riktig. Og noen av dere har svart gul. Keyer er det samme som index error. Ingen elementer på den indexen. Ja, det er jo ikke helt det samme, men de ligner på hverandre. Husker dere, i forrige forelesning så vi på forskjellige exceptions og hvordan de er strukturert i et sånt tre. Både key error og index error er såkalte lookup errors, så begge to er det, ligger under samme tak da, for å si det sånn. Liker at det noen som har kalt seg file not found. Det bra. Og så måtte jeg ta et seriøst spørsmål her da, midt i. Det var viktig. Noen som ikke har sett forelesningen? Nei, nei, nei. Du har følt med på de viktigste temaene i hele programmeringen, altså. Ikke. Noen som lurer på hva det betyr. Vi hadde en forelesning der vi snakket om hvordan vi håndterer brukerinput, og at brukeren kan gi deg mye rart, for å si det sånn. Selv om du forventer at brukeren skal skrive noe, så kan du ikke... Altså, hvis du ber brukeren om å skrive noe, så kan du ikke forvente at han faktisk kommer til å gjøre det. Og da kom denne frasen, brukeren er en bavian, så det er hjelmen 2020. Alright. Bra! Etch er det... ETJ er det vedkommende som bare kaster inn et spørsmål, eller kaster inn noe med en gang, eller bare for å få poeng. Er det deg? Hva er en rekursiv funksjon? Bilde av det vi kaller for en fraktal. En fractal. Og det snakket vi jo litt om når vi fordypet oss i funksjoner og hva vi kan gjøre med funksjoner, rekursive funksjoner. Fikk tilbake emneevalueringen forresten, den var veldig bra. Jeg har ikke rukket å sette den på noen spesifikke, enkelte tilbakemeldinger enda, men det skal jeg gjøre.
Men totalt genomsnittligt så såg det väldigt bra ut. Det verkar som det är tåligt förnöjd. Det är bra. Yes, det är en funktion som kallar på sig själv i sin egen funktionsdefinition. Och det var det många som hade fått med sig. Det är förnöjd med. Väldigt bra. I tillägg så har en rekursiv funktion det vi kallar för bond i rekursion. Hvis dere lurer litt på det, så kan dere gå tilbake til forelesningen om rekursive funksjoner. Ja, noen har mindre delay enn andre. Ja, ja. C+. Jeg kommer et kveld, ETJ. Hei. Right. Håper dere lærte noe. Det bra. Skal jeg switche tilbake her. Sånn. Nå forsvant musikken, tenker jeg. Så kan jeg... Ja, trenger jeg lukke det her. Jeg kan ha den oppe. Ok. Nå kan vi bytte til... PowerPointen. Det blir mye skjermer her nå. Ja, ja. Dagens forelesning handler om exceptions. Vi skal fortsette litt på exceptions, ikke mye mer. Altså, vi har gått gjennom det grunnleggende om hva en exception og hvordan vi håndterer exceptions. Og så skal vi se litt på denne Pygame-modulen. Siste oppgaven, prosjektet deres, handler jo om da kan dere enten velge en tekinter-applikasjon, eller så kan dere velge et Pygame-spill. Og vi har ikke gått gjennom Pygame så mye enda, men vi har gått gjennom det grunnleggende som dere trenger å vite for å kunne bruke Pygame. Hvordan vi importerer moduler, bruker funksjoner, og så videre og så videre. Og så skal vi se litt på det her med Pygame-hendelser. Bare en event. Yes. Så hva gjorde vi sist? Vi så litt på docstrings. Hvordan vi lager en docstring. Documentation string är det kort för. Hvordan vi bruker den och hvordan vi lager den och hvordan vi kan hente den ut andre steder i programmet. Vi så også at noen moduler bruker disse docstringsene til å dokumentere og gjøre det enklere å finne fram til det man trenger å bruke. Og så vi litt på JSON-håndtering. Vi brukte dette joke API-et til å få inn litt JSON-tekst og la det inn i et eget dictionary og hente ut enkeltverdier og sånn, og så skrev vi JSON til fil og hente ut fra fil. Og så til slutt så vi på exceptions, og exceptions jo en hendelse, det en slags unntak av vanlig programflyt, ikke sant? Det har skjedd et eller annet feil, et eller annet uforventet, og vi må håndtere det på en god måte. Exceptions handling. Det var det vi så på sist. Ja, Pygame screen stod det der. Og det første vi kan gjøre i dag vi kan gå til Pycharm. Det skjer et eller annet med YouTube Live i det siste som har vært litt sånn... seertallet litt buggy, det går opp, og så akkurat før han skal oppdatere tallet, altså bare 0. Så kommer han opp igjen etter hvert. Det veldig rart, men det funker jo. Nå vi tilbake til denne T-Kinter-applikasjonen som vi så på. Den koden har jeg lagt ut, det ligger offentlig på Canva-siden. Og vi hadde et problem sist gang, og det var denne file not found error. Så hvis jeg kjører den koden her nå, kan vi se hva som skjer. Her kommer denne Notepad-applikasjonen som vi så på. Hvis jeg bruker file open, og så lukker jeg den her nå, så prøver den fortsatt å åpne en fil. Men vi har jo ikke valgt en fil. Og da får vi... Dun, dun, dun. File not found error. No such file in directory. Og han prøver å lete etter den filen her, som en tom string, og det finnes ikke i den filplasseringen der som vi har lett i. Så hvordan håndterer vi det?
Nå er seertallet opp igjen. Ja. Gudene vet. Alright, så hvordan håndterer vi det? Først så må vi finne den delen av koden her som han skriver get file. Er det ikke her? Jo, det er under get file. Og denne delen her. For først så prøver vi å velge en fil, ikke sant? Og så returnerer den navnet på den filen og sånn. Root file name der. Og så prøver han å åpne den filen. Og vi kan jo for eksempel inkapsulere, altså dytte denne with open-saken her inn I en try, ikke sant? Vi prøver å hente ut den filen. Ok. Ja, bra dere hjelper hverandre I chatten. Alright. Og nå får vi en liten feilmelding her, fordi at vi ikke har lagt inn en accept. Try kommer alltid med en accept. De henger alltid sammen. Du må prøve. Hvis du skal prøve, så må du ta imot en exception. Vi ser på den. Bra. Så da har vi prøvd å gjøre det her. Og hvis vi får en feil, så skal vi gjøre et eller annet. Og hva slags feil det vi kan forvente å få? Det en file not found error. Sant? Hvis vi får en feil, så kan vi skrive til statusbaren her. Da. For eksempel. Og da kan vi .configure, sånn som vi har gjort tidligere. Vi skal endre et eller annet I den statusbaren, og hva det vi skal endre? Vi skal endre teksten til den statusbaren. Og der skal vi skrive no file was selected, eller chosen, eller et eller annet sånt. Greit. Og det kan vi prøve. Vi kan kjøre den her. File. Open. Cancel. No file was selected. Og vi fikk en unbound local error. Content reference before assignment. Ja, det en annen feil I koden her som jeg vet om. Ja, jeg bare gjør sånn vi. Vi kunne sikkert ha sett på den I dag også. Og så hvis vi ikke får en feil, så skal vi prøve å vise content, ikke sant? Ja, nei, ja. Hvis vi ikke får en feil, så skal vi prøve å kjøre content. Og det gjør vi sånn her. Så ellers, hvis vi ikke får en feil, så skal vi dytte den, det innholdet I den filen inn I denne tekstboks-widgeten. Sånn. Kjører vi den. Run. Open. Close. Nå skal vi ikke få noen melding. No file was selected. Grunnen til at vi fikk den der unbound local error var at denne content-variabelen hadde ikke blitt deklarert, altså den hadde ikke blitt, vi hadde ikke laget den, og derfor så visste vi jo ikke den delen av koden her, hvor content var. Og denne delen av koden skal bare kjøres hvis vi ikke får en exception. Kan du ha flere exceptions med samme try? Det gjorde vi jo sist gang. Det helt riktig, vi kan det. Så hvis jeg vil ha alle andre exceptions, sant? I tilfelle, altså først så sjekker den, var det en file not found error? Nei. Var det en annen slags exception? Hvis det var det, gjør et eller annet her. Og det greit. Det kan du gjøre. Ok. Jeg legger ut den oppdaterte versjonen av den koden her på Canvas, og så kan dere leke der med try except else. Det også noe som heter finally. Finally også et sånt nøkkelord som du kan bruke her. Og finally kjøres vel uavhengig om du fikk en
error eller ikke. Sånn, hvis du skal lagre feilmeldingen din til en logfil før du lukker programmet, hvis det har skjedd en feil, så kan du gjøre det i filen. Ja, så du kan ha flere try except. Ja, fikk en feil bare. Vi skal ikke se på den. Nei. Selvfølgelig. All right. Det var egentlig det jeg skulle nevne om exceptions. Nå føler jeg at vi har gått gjennom exceptions ganske greit og exceptions handling. Så nå skal vi begynne på Pygame. Litt mer spennende tema, synes jeg. Og først så kan vi jo starte med så Pygame jo en modul, ikke sant? Eller et kodebibliotek som må importeres til koden vår. Så vi kan starte med å gjøre det. Pygame. Og hva gjør Pygame? Pygame lar oss de har en egen nettside forresten, så hvis du går hvis vi går til laptop her, så har vi flyttet meg ned hit. Pygame har en egen nettside med masse dokumentasjon av hvilke funksjoner og sånt som man kan bruke. Burde vi ikke ha en for hvis vi ikke klarer å åpne filen også? Jo, så det mange exceptions du kunne gjort her. Men jeg går ikke noe dypere inn på det nå, for jeg skal... Vi må ha litt tid til Pygame idag. Alright. Så Pygame har en egen nettside, det var egentlig bare det jeg skulle vise her. Så vi må importere Pygame, og her får vi jo en liten feilmelding, fordi at Pygame ikke en del av Python Standard Library. Den ligger ikke innebygd, så den må vi installere og hente inn eksternt. Så da gjør vi det, installerer den packagen. Hva gjør Pygame? Pygame lar deg lage 2D-spill i hvert fall. Jeg tror du kan lage 3D-spill også, men 2D-spill er det best for, og det kan du lage relativt enkelt. Installed successfully. Bra. Så det jeg tenker å gjøre nå til å begynne med er at jeg lager en slags mal, en slags ramme hvor dere kan starte, ikke sant? Lage det grunnleggende prosjektet, på en måte grunnmuren for et hvilket som helst spill som dere har lyst til å lage. Så vi starter der. Vi skal... Et hvilket som helst Pygame-spill starter alltid med Pygame init. Initialize står det for. Altså vi initialiserer spillet, vi starter i gang spill Pygame. Pygame må ha en screen eller en surface heter det i Pygame kaller de det og den kan vi lage sånn som det her Pygame modulen dot display dot set mode og så må vi gi den en størrelse. Og her starter vi, den tar imot en tuppel, og den starter med bredden, width, og høyden, height, ikke sant? Så hvis vi vil ha en skjerm som 800 ganger 600 piksler, så gjør vi det sånn. skal vi se, ja. Hvis vi kjører denne her nå, skal vi se hva som skjer. Ta-da! Også græsja. Hvordan lastet du ned modulen? Legg merke til at det var en sånn liten rød linje under Pygame-saken her. Når jeg hovret over den med musa mi her, så fikk jeg beskjed om at jeg får valg om å importere den, eller laste ned, installere den modulen. En annen måte du kan gjøre det på er å gå til File, settings. Dette kan ta litt tid, så ja, jeg vet ikke om jeg burde jobbe og gjøre det. Og så under project her, så kan du gå til Python interpreter der.
Og her alt som installert for vårt projekt. Og her har jeg drevet med masse forskjellige greier, så nå ligger det jo masse forskjellige biblioteker her, blant annet Pygame ligger der. Pillow brukte vi jo, da var det en Python Image Library, Matplotlib har vi brukt, NumPy har vi brukt, og så videre. Og hvis du vil legge til Pygame her da, så trykker du install der, og så søker du på Pygame. Det en måte å løse det på. Ja, men da kan du gjøre det. File, settings, project, interpreter, plus tegne for å søke etter biblioteker, Pygame, og der ligger den. Install package. Hjelp det. Prøv det. Okay. Så når vi kjørte det programmet her nå, så poppet han opp, og så lukket han igjen. Fikk ingen feilmeldinger. Skal vi se. Men det fordi at her så starter han, han initialiserer spillet, han lager skjermen, og så programmet ferdig, og da lukker han. Kommer error, får du feil ved å laste ned? Oi. Ja, ja. Da får dere følge med nå, og så får dere prøve å laste ned etterpå. Dere får i hvert fall, den koden her kommer jeg til å legge ut, både malen på hva, hvor dere skal starte, og prosjektet som vi skal fortsette på. Ok? Det funket, så bra. Så noen funket det for. Greit. Alright, så ja. Så her må vi jo gjøre noe som vi allerede har sett på, og det en evig loop. Altså en while-løkke. Og while hva? Hva skal han, hva det logiske utsagnet som vi skal dytte inn her? Hvis vi skriver true, ture. True. Nå vil den kjøre for evig. Men vi har ingen måte å liksom bryte den på da, vi kunne jo selvfølgelig brukt denne break-saken, men vi kan også gjøre sånn her, running. Jeg lager en variabel som heter true, heter running, og den running. Når vi endrer running til false, så slutter loopen, og så avslutter den programmet. Finnes det flere versjoner av Pygame der ute? La meg sjekke litt raskt, så skal vi se akkurat hvilken. Så når dere har trykket inn her og søkt etter Pygame, så kan det hende dere har funnet en eller annen rar versjon. Pygame. Versjon 1.9.2. Latest version 1.9.2. Det den dere skal ha. Denne. Python Game Development. Pygame. Den. Det kan hende det finnes flere versjoner, men pass på at dere har den. Alright. Så her skal vi gjøre et eller annet. Her skal vi gjøre et eller annet. Så hvis jeg bare skriver pass nå da, og så kjører jeg den, så vil den åpne vinduet. Og nå har vi laget vårt første Pygame. Den kommer til å krasje. Fordi vi har ikke håndtert hvordan vi skal lukke den og sånne ting. Så vi bare avslutter den her. All right. Og hvordan får vi den til å fungere som vi vil? Vi skal håndtere noe som heter events. Og events, hendelser, noe som skjer, og programmet kommer til å håndtere den hendelsen med en kode. Altså hver gang denne hendelsen skjer, hver gang jeg trykker på spacebar, hver gang jeg trykker opp, ned, høyre, venstre, A, S, D, V, ikke sant? Hver gang jeg skriver, jeg trykker på et eller annet på tastaturet, så skal den kjøre en eller annen kode. Og Pygame har noe som heter, den holder på et slags array, en liste, unnskyld, med alle disse eventsene. Den kø med events. Og vi kan hente ut de eventsene sånn som det her. For event,
Yin, Pygame Event, Get. Den returnerer en liste med alle hendelser som skjer for spillet. Som skjer for for denne skjermen din. Og en av disse eventene, hvis vi må sjekke hva slags event den ene eventen if event type, hva slags event det her for noe? Lik pygame quit. Da skal vi stoppe programmet. Running false. Kjører vi denne, skal vi se om det skjer noe. Nå får vi vel ingen feilmelding. Nå kjører programmet som det skal. Vi har fått et vindu, og hvis vi trykker her oppe, krysser ut, så det denne Pygame Quit-eventen, det den hendelsen når vi trykker, krysser oss ut. Det quit. Og da setter den running til false, og så avslutter den programmet, og så stopper alt. Right. Det events, og vi kan sjekke for mange forskjellige events. Har jeg trykket på opptasten på tastaturet mitt, og det skal vi gjøre i kodeeksempelet vårt etterpå. Så denne alltid med når du starter et Pygame, ikke sant? Du må sjekke hvilke events som skjer, og du legger oftest inn denne quit-saken her for å håndtere hva som skjer når du lukker ruta di. Så nå fungerer den, og vi har startet et Pygame, og vi kan lukke vinduet vårt, ruta. Ok. Hva neste vi skal gjøre da? Vi kan starte med en... vi kan sette en annen bakgrunn, det kan vi starte med. Screen. Fill. Og hva det vi skal fylle den med? Det en farge. Og hvordan velger vi en farge? Vi kan faktisk skrive den... det sånn? Red? Red. Nei, red. Red. Nei, den kommer ikke med. Men vi kan... hvordan skriver vi en farge? Attribute error, partially initialized module, pygame has no attribute in it. Most likely due to a circular import. Det var veldig rart. To som fikk akkurat samme feilen. Hvis en finner ut hva feilen kan du hjelpe den andre. Attribute error. Google litt an og se om dere finner ut hva den feilen for noe. Jeg vil gjerne vite det selv. Og hva det vi skal ta imot her? Farger. Farger kan vi skrive på mange forskjellige måter. Og hvis jeg går til hit, så kan jeg tegne litt. Hvordan skriver vi fargen rød, for eksempel? Vi har mange forskjellige måter å skrive farger på, men vi skal skrive fargene våre med såkalt RGB. RGB står for red, green, blue. Right? Altså, fargen vår skal vi skrive hvor rød skal den være? En verdi fra 0 til 255. Jo, skal den være rød, så må den være 255 da. Det den øverste verdien til rød. Skal den være, skal denne fargen ha noe grønt i seg? Nei, da setter vi den til 0. Skal denne fargen ha noe blått i seg? Nei, da setter vi den til 0 også. Sånn skriver vi rød, veldig rød. Ikke sant? Så det så rød du får det. Så hvis vi går til Pygame her nå, og så skriver vi inn 255 RGB. Jeg kan skrive RGB, sant? Red, green, blue. Så kan vi skrive 255 0 0. Kjører vi den, skal vi se hva som skjer. Ingenting.
Hvorfor det? Hvorfor det? Jo, fordi at ja, vi har satt denne bakgrunnsfargen, det har vi gjort, men vi har ikke fått Pygame til å oppdatere bildet sitt for hver gang han går i loop. Og det er enda en veldig viktig ting som må være med i Pygame-loopen. Ja. Så, Pygame dot display og så update. Den må være med, og det er oftest det siste vi gjør i denne game-loopen vår, ikke sant? Kjører jeg denne nå. Ta-da! For hver gang han går i loop nå, så tegner han bakgrunnsfargen på nytt. Han tegner alt som skal være på skjermen hver gang han går i loop. Så nå skrev vi rød. Kan vi endre den til for eksempel, hva skjer hvis vi gjør om denne verdien til 0 og denne verdien til 255? G, skal vi se hva som skjer da. 0. 255. Kjører vi den. Grønn. Sant? 0. 255. Og veldig blå. Sant? Denne må være med, ja. Jeg er spent på hva den... Hvis jeg får litt tid, så skal jeg google litt på den feilen jeg også i pausa. Jeg husker ikke helt hva det var. Men det virker som det er en eller annen problem med importen din, hva det er du har lastet ned og bruker. Yes! Så det her er faktisk det grunnleggende til et Pygame-prosjekt. Jeg skal gjøre en ting til før vi gir oss, og det er å gå... Hvis dere går til Google, og så søker dere på RGB Color Picker, så har faktisk Google et eget innebygd sånn liten Color Picker her. Og den hjelper dere til å velge riktige farger, hvis dere lurer på hva en farge, en spesifikk farge er for noe. Hvis jeg vil ha noe som er ja, litt sånn i oransje området her, ikke sant? Og så går jeg helt opp hit, så ser jeg at den fargen er veldig oransje. Her nede så får vi den RGB-verdien for akkurat den fargen. Ja, det er masse forskjellige, det er mange forskjellige måter å representere farger på. En annen måte som noen nevner her i chatten er dette med heks, og det er heksadesimale koder. Jeg kan jo akkurat vise hva det vil si da. Skal vi se om den har en Google Hex Color. Hex Color. Det er litt sånn sketchy å begynne å søke på ting og sånn, men ja. Og ja, den kommer jo opp der også. Her er hekskoden, ikke sant? Det er hekskoden for den fargen du har valgt. Se at den også endrer seg. Så det er mange måter å representere farger på, men den vanligste i Pygame er bare RGB. Det er oftest den enkleste også. Så hvis jeg vil ha en eller annen gråfarge da, så kan jeg gå helt over i andre siden av spektret her. Da går jeg opp og ned, så ser du den blir hvit til svart. Og en farge som jeg har valgt å bruke her er 230 noe. Ja. 230 har jeg tenkt å bruke. Og det er en sånn litt lysgrå farge. 230. Og nå er det straks pause. 230. Kjører vi den, så får vi en lys, grå bakgrunnsfarge. Det er en behagelig farge å se på. Så nå har vi laget et grunnleggende spillvindu. Vi har gitt vi har satt en bakgrunnsfarge. Når vi kommer tilbake, så skal vi endre denne titlen her oppe. Vi kan til og med endre logoen her oppe i venstre hjørne. Vi kan starte der, og så skal vi begynne å animere litt av ting inni her.
Kult. Da tar vi et kvarters pause, så kommer vi tilbake kvart over. Alright. Nå skal jeg titte litt på denne attribute error.
virker som det mange som har problemer med Pygame. Igjen, pass på at ikke programmet deres heter Pygame.py. For det blir problemer. For da får dere denne attribute error-saken. Fordi at han prøver å hente ut init I din fil Pygame, og det jo ikke riktig. Ja, gi meg erroren. Den samme som de andre har fått, eller? En attribute attribute error, partially initialized module Pygame. Den samme feilen. Jeg vet vi har fortsatt pausa, altså dere som å hente kaffe og som bare slapp av. Jeg bare titter litt på det her med dere. Bruk terminal. Jeg la ut en lenke her også til, det virker som, jeg bare googlet litt, det virker som om for noen så løser det problemet å laste ned Pygame globalt på PC-en gjennom en sånn installer. Jeg la ut linken der, prøve det. Hvis ikke så, vi må passe på at det bare versjon, hva var det for noe, 1.9.6, var det det? Settings. 1.9.6, ja. Det også en måte å gjøre det på, ja, å laste ned gjennom pip. Pip en sånn installer manager. Command occurred. For de av dere som ikke har sett, vært borti pip tidligere. Hvis dere åpner opp, eller hvis du I prosjektet ditt, I terminalen, så kan du bruke pip. Og pip en sånn package installer, package manager på en måte. Den hjelper deg å laste ned ting, og det egentlig det PyCharm bruker I bakgrunnen. Det det som skjer I bakgrunnen. Den laster ned gjennom sånn terminal. Verktøyer.
Ok. La akkurat ut hva boka sier også. Det en egen... Den andre delen av boka her bruker jo Polygame som et eksempel. Så hvis dere går inn på side 228, så står det installing Pygame, så dere kan jo gå inn og se hvordan det gjøres der. Noen som sier at de måtte bruke Homebrew for å installere det på Mac. Jeg tror kanskje det står litt om det på forskjellige operativsystemer i boka også. Men nå må vi fortsette. Vi må fortsette. Alright, så her vi nå. Ja. Så her vi nå. Hva skal vi gjøre? Vi kan starte med, for noen av dere så har dere kanskje sett at jeg har en sånn liten bat-PNG her oppe. Og det fordi at jeg har et lite bilde, jeg kan åpne den her, kanskje jeg kan se den i patchen. En liten flaggemus, en liten sånn tegnet flaggemus der. Den tenkte jeg skulle bruke til spillet mitt. I tillegg så har jeg en liten MP3-fil, en liten lydfil her. Jeg tenkte jeg skulle bruke den i spillet. Litt sånn liten boing, boing, bounce-effekt. Kan hende det blir fryktelig irriterende hvis jeg skal bruke den i spillet, men mest for å demonstrere at dere kan bruke lyd her også. Ok. En ting vi kan starte med er å legge ut skjermstørrelsen i egne variabler. På den måten, når vi skal regne ut hvor ting skal være på skjermen, så har vi skjermstørrelsene i egne variabler separat fra denne setningen her. Så vi kan skrive for eksempel SC-width. Er det sånn man skriver det? Jeg tror det. Og den skal være 800. Og SC, kort for screen, ikke sant? Height. Jeg tror det sånn man skriver det. Height. Ja. 600. Right. Så i stedet for å skrive de rett inn her, hardkode som det heter, så kan vi skrive SC width der, og så kan vi skrive SC height der. Teste koden vår, se at det fortsatt fungerer, ikke noe problem. Hva skjer hvis jeg endrer SC height her nå, for da har jeg sett den til 200 for eksempel og kjører programmet, så ser dere at skjermen ble mye kortere i høyden. Så den setter vi til 600 igjen, sånn cirka. Det er en bra størrelse. Sånn. Det neste vi kanskje har lyst til å gjøre nå, er å gi den en ny titel, og det kan vi gjøre. Her oppe, en sånn liten titel der. Caption heter det i Pygame. Og det kan vi gjøre her. Så da skriver vi pygame.display.setCaption. Den ligger der. Og den skal si flaggemus. Hopp, kaller jeg det. Og den, jeg kan legge en sånn liten kommentar her da. Set title. Det det vi har gjort her. Den linjen lar oss endre den titelen. Kjører vi den, kan vi se hva som skjer oppe der. Flaggemus opp. Hei, vi har gitt den en ny titel. Hva skjedde det som hadde rart med streamen her igjen da? Jeg ser ut som det i orden. Ok. Og så kan vi endre den her for eksempel. Legg merke til at alt som vi gjør til å begynne med, alt som skal kjøres en gang før programmet starter, det gjør vi her utenfor programloopen, ikke sant? Så hvis jeg vil gjøre noe mer her nå før programmet starter, legge inn noen nye ting, så legger jeg det her. Sant? Alt som skal kjøres for hver gang, for hver frame, ikke sant? For hvert bilde som blir tegnet på skjermen,
det må ju köras I den här eviga loopen här, den här programloopen var. Okej. Näst vi kan göra är att pröva att sätta den här flaggmusen på skärmen. Och för de av er som har sett Flappy Bird tidigare, det är ju en liten fugl, ikke sant? Han håller sig på på vänster sida skärmen. Och så hoppar han upp och ner och så kommer dessa pipes mot mot fuglen. Det kan vi göra nu. Vi kan starta med och sätta in denna fuglen. Då måste vi starta här uppe först med att hämta in denna fuglen till spillet vårt. Var icon title. Bilder med sidan av fingret. Ja. Mm. Bra att ni svarar varandra. Jag skrev ikke icon title. Men vi kan byta den icon saken alltså. Det kan vi göra. Etterpå. Alright, så vi startar med att hämta in den här flaggmusen. Så allt som vi ska göra för den här flaggmusen, den lägger vi här. Bat skriver. Och vi kan lagra den här batten I en variabel. Ett bild av den här batten. Och den ska vi hämta in med pygame image load. Alltså load, den lastar den in I spillet vårt först för vi kan bruka den. Vad heter den för saken? Det bildet, den heter bat.png. .png. Kör. Sker jo ingenting för att vi har bara lastat den in I programmet vårt. Vi har inte fortalt den till att skriva den på skärmen, vi har inte fortalt den till att göra någonting med den. Okej. Det nästa vi vill göra nu är ju att tegna den på skärmen. Så här nere så ska vi ju tegna massa olika grejer, ikke sant? Vi kan skriva draw här då. Allt som skriver allt som jag skriver under här är det han ska tegna på skärmen. Så han tegnar ju på en måte bakgrunden, ikke sant? Det är en RGB-färg. Så vi kan skriva in bat här nu. Den har jag gjort där. Ja, draw player kunde vi ju laga en egen funktion för, men jo, vi kan göra det. Ska vi bara lägga den här? Vi lägger den där först och så kan vi dra den ut I en egen funktion efterpå. För att kasta den här flaggmusen på skärmen så må vi göra det. Vi väljer flata som vi ska skriva på, det är screen och så ska vi brukar vi den här funktion som heter blitt. Och vad är blitt? Den tar emot bat image och så må vi sätta den på en eller annan x y koordinat som vi ger den som en tuppel här. Hvis vi bare setter den på 200-200 da, for eksempel, så kan vi se hva som skjer, og så kjører vi den. Forløp igjen, ingenting skjer. Fordi først så tegner vi flaggmusa. Må vi hente bat.png inn I vår egen venn, eller det nok at vi importerer Pygame? Denne bat-saken bare et bilde. Jeg kan vise dere hva jeg har gjort. Först så kan jag säga, si, först så måste du skriva tegne skärmen och så måste du tegna flaggmusa på toppen av skärmen, ikke sant? Det är det som gör att vi inte får se den flaggmusa här nu. Kunde du satt bakgrundsfärgen utanför loopen under variablerna för exempel skärmstorleken, eventuellt lagt en variabel som färgen utanför loopen? Ja. Väldigt gott förslag. Si for eksempel at vi vil lagre den fargen her. Jeg vil ikke flytte den fargen ut av loopen, fordi hver gang spillet går I loop, så må den lage en ny frame, et nytt bilde som den skal vise på skjermen. Hvis du da ikke setter inn bakgrunnsfargen, så det ingen bakgrunnsfarge der. Da blir den bare svart bakgrunn. Okay. Men vi kan dra ut denne bakgrunnsfargen her I en egen variabel. Det kan vi gjøre.
Så si for eksempel at vi kaller den light gray. For eksempel, det veldig god practice, ikke sant? 233, 233, eller hva var det? 230. 230, 230. Sånn, og så bruker vi bare light gray her nede i stedet. Var det det du mente? Det fungerer veldig bra. Fortsatt samme farge, og det mer lesbart, ikke sant? Det bra. Bra forslag. Så bat.png, det bare et bilde som jeg har hentet inn, ikke sant? Hvilket som helst PNG-bilde, du kan hente inn en JPEG. Jeg vet ikke om man klarer SVG-filer, det kan jo hende. Men bare test dere, ta et eller annet bilde som dere har på laptopen deres eller på PC-en, og så legger dere den i prosjektet her. Og så henter du inn den bat.png, eller denne, hva enn den fila deres heter, ikke sant? Load der. Ok. Så vi har plassert den på 200-200. Hva vil det si? Hvis vi går til PowerPointen min her, og så går vi til neste bilde. Her har jeg tegnet en liten illustrasjon for dere, for å vise litt hvordan vi beveger oss i Pygame-skjermen. Legg merke til at 0,0, altså når x 0 og y 0, det her oppe, origo her oppe, ikke nede i venstre hjørne, sånn som det kan hende dere vant til fra vanlige koordinatsystemer. Så når vi går opp i x, så beveger vi oss denne veien. Se, 800,0 helt borte i hjørnet her. Når vi beveger oss opp i y, så går vi nedover. Altså skal du gå opp, ikke sant? Skal du bevege noe opp på skjermen, så må den ha en så må du gå ned i y-verdien. Så det en litt sånn motsatt tankegang, men det veldig vanlig at det sånn som det her. Hvis du har en canvas i HTML, samme saken tror jeg. Hvis du har en hva andre gode eksempler på det her? Processing har en egen canvas som du tegner til. Det også en slags JavaScript-sak. Den også samme systemet. Så du starter opp i venstre her. Der origo på koordinatsystemet ditt. Og så dette x og dette y. Så når jeg sier i PyCharm at jeg skal sette flaggemusa mi på 200-200, da sier jeg at jeg kan gå hit. Jeg har skjermen min. Kan jeg få den firkanten der? Takk. 200-200 først så beveger jeg 200 piksler den retningen. Og så beveger jeg meg 200 piksler nedover. Så det det punktet her. Og det punktet blir da hjørnet på bildet som jeg har satt inn. Oi. Der setter jeg bildet mitt, ikke sant? Bare et strek, sånn. Ja, whatever. Det bildet, ikke sant? Image at .png. Der setter jeg bat. Håper det ga litt mer mening. Så når jeg kjører denne nå, så ser dere at bat har forflyttet seg 200 piksler denne veien, og 200 piksler denne veien. Så hjørnet på bildet sånn cirka her. Alright. Men denne baten her jo alt for stor. Det et kjempestort bilde, så vi vil jo skalere den ned. Vi vil krympe den litt. Og det kan vi gjøre her før vi i det hele tatt setter den på bildet. Så da skalere den ned, ja, det gjør vi sånn som det her. Bat image lik pygame dot, hva det translate den het? Ja, transform. Altså endre på en eller annen måte. Og den transform-saken har mange forskjellige valg du kan gjøre. Men en av de scale. Så jeg har her ser dere, det masse forskjellige. Scale. Og scale, da skalerer vi den ned. Vi endrer størrelsen på noe. Ikke sant?
Vil den alltid flytte seg px først og deretter pypx? En ting som verdt å si, jeg kan gjøre for den her, skal jeg nevne noe om det. Hvilken størrelse skal dette bildet ha? Først så må vi gi den denne bat image. Og hvilken størrelse skal den ha? Den skal være, si 64x64 pixel. Kjører jeg den nå. Bitte liten flaggemus. Nå har vi en flaggemus på skjermen. Den står helt stille. Og det jo fordi at for hver runde I loopen så sier vi bare tegn den flaggemusen på 200-200. Man sier jo ikke at vi skal endre den nå per bilde. Vil den alltid flytte seg x px først og deretter y px? Legg merke til at her oppe så sier den når vi definerer skjermen så vil den helst ta bredden først og så høyden, så x, y på en måte. Og når vi skal flytte noe her, ikke sant? Dette x, y. Og når vi skal sette den på skjermen så det x, y I den rekkefølgen. Hvis jeg flytter denne her ned til 400 nå, for eksempel, så skal du få se at han flytter seg I y-retning, lenger ned. Ok. Dette spillet vårt, så vil vi ha den litt lenger bort på siden av skjermen, litt lenger bort på venstre. Så vi kan starte med det da, kan si at han skriver en sånn, han skal tegne et eller annet sted på 50 I x-retning, for eksempel. Bredde x, høyde y, ja. Takk for kommentaren. Veldig bra. Så vi skal sette den for eksempel I 50 I x-retning. Det synes jeg høres riktig ut. Ja. Så den litt nærmere venstre siden vår her. Og denne y-saken her, den skal jo endre seg over tid, ikke sant? Den skal endre seg per frame som blir tegnet til skjermen. Så den det jo kanskje lurt da, at vi legger I en egen variabel. Ikke det? Jeg synes det. Så da legger vi den til, vi kan legge begge to I sine egne variabler, det kan vi gjøre. Og da skriver vi for eksempel bat x her oppe. Den skal være 50, ikke sant? Det har vi skrevet. Da kan vi bruke bat x her. Bat x. Og så vil vi ha en variabel bat y. Bat y, og den skal variere, ikke sant? X blir alltid det samme, men y-en skal variere. Den skal gå opp og ned. Så, bat y hva? Vi kan starte med at bat y står midt på skjermen. Og så skal vi endre den per ramme, basert på om vi trykker på noen knapper og sånn. Men vi kan starte med at bat y står midt på skjermen. Og hvordan finner vi midt på skjermen? Jo, vi har jo allerede lagret screen height her oppe som egen variabel. Og vi kan jo bare dele den på to, og da ligger den midt på skjermen. Den blir plassert midt på skjermen. Så vi kan starte med det. Screen, height, del på to. Men det ikke hele historien, for legg merke til at når jeg kjører den her nå. Oi, skal vi se. Bat y is bay har jeg skrevet her. Det var feil. Legg merke til at han legger seg ikke helt på midten her. Deprecation warning and integer is required. Ja, vi skal se på det sammen også. Han legger seg ikke helt på midten av skjermen. Og det fordi at det her oppe I venstre hjørne, han sier, legg merke til, det punktet til det bildet, ikke sant? Så det punktet oppe I venstre hjørne av bildet ligger midt på skjermen. Midt på skjermen I y-retning. Nei, riktig. Så du skriver ikke for eksempel... Det ikke noen negative verdier på det bildet her, ikke sant? Her jo da, siden denne hva var det? 800 piksler. Dette da 800.
detta är null i på i x-riktningen, ikke sant? Hva det mening? Jeg håper det gir mening. Det ikke noe negativt. Altså, hvis du begynner å bevege deg utenfor det bildet her, da, så du i negativ x, ikke sant? For da passerer du null i x-retning. Så her for eksempel negativ 100. Yes. Så hvordan kan vi løse det? Så jeg zoomer ut litt her. Hvordan kan vi sette den akkurat midt på skjermen? Hvis jeg setter en ny skjerm her nå, oi, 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 den var... Jeg trodde jeg tegnet pentagon. Firkant. Åh, så fin firkant. Sånn. Hvis jeg nå har bildet her, der bildet har en viss høyde, ikke sant? Det 64 pixler. Denne skjermen har en høyde, den 600. Og hvis jeg setter den på 600 delt på 2, da setter jeg den på 300 her. Men hvis jeg vil flytte den opp da, sånn som midten på det bildet her blir på midten på skjermen, så kan jeg ta halvparten av 64 og trekke fra her, ikke sant? Minus 64 delt på 2. Eller 32. Yes, ska vi se. Så vi kan göra det med samma. Minus 64 delt på 2. Och nu har det sig sann att vi får en fel här nede och det står deprecation warning. An integer is required, got type float. Husker dere att när vi delar på något så returnerer det en float-verdi. Den blir komma et eller annet. Men disse skjermene våre, denne skjermen som vi prøver å tegne det til, håndterer bare piksler. Og piksler på en måte, her det en piksel, her det en piksel, oi, oi, oi. Det blir ikke pent. Prøv å få det litt mer square. Her en pixel, her en pixel, her en pixel, og så videre. Det finnes ikke noen 0, et eller annet imellom her. Det bare heltall, ikke sant? Denne eller denne. Så vi må ha integers. Vi kan ikke jobbe med floats. Han runder av allikevel, for han bare antar at det cirka her du skal ha den. Men han vil, vi får en warning nå. Så når vi skal plassere den her, så vil den helst ha int, ikke floats. Så her må vi tenke på datatypene som vi gir den, ikke sant? Yes. Og hvor det vi har gjort det? Det i draw. Og har vi døttet inn int der, tror jeg. Jeg mistet hvor jeg den. Det blitten, ja. Den ligger i den egne draw-saken denne. Der, så denne må vi gjøre int. Og denne må vi gjøre int. Kjører vi den? Kjør! Nå flaggmusa vår midt på skjermen, og vi får ingen warnings fordi vi gir den heltall i stedet for flyttall. Skal vi gi den litt tyngdekraft? Kan du kalle det? Skal vi få den til å falle? Det neste stegen, ikke sant? Minus 32, ja. Så det jo liksom... Det her var mest for å bare gi dere litt sånn... en idé om hva som skjer. Vi kan bare like gjerne bare skrive minus 32. Det der litt ryddigere. En annen ting at du kunne jo sikkert satt den til int her til å begynne med. Det veldig riktig, det bra, bra feedback i chatten. Og da trenger vi ikke å gjøre denne bat-expect i konverteringen her. Bat-x kommer alltid til å være 50, så da trenger vi ikke å konvertere. Det et heltall allerede. Og så kan vi gjøre denne konverteringen her. Bra forslag i chatten. Veldig bra. Ok.
Yes, yes, yes. Så, nå det, nå skal vi få denne flaggemusa til å falle på et eller annet vis da. Og bare for å være helt klar, vi kommer ikke. Det, det det siste vi kan gjøre i dag, så skal vi snakke litt om temaene som vi skal gå gjennom fremover. Så fortsetter vi på det spillet her litt senere. Og det skal vi gjøre, for hver gang vi går i denne loopen, så må vi regne ut en ny y-verdi, altså en ny y-posisjon for denne flaggemusen. Så if vi bare starter med bat y. For hver frame, for hvert bilde som tegnes på skjermen, så skal vi trekke fra en eller annen verdi, vi kan si 1, ikke sant? Så nå for hvert bilde som blir tegnet, så blir den flyttet seg litt nedover. Skal vi se hva som skjer? Oi! Legg merke til hva som skjedde nå. Gikk en oppover. Det fordi jeg har skrevet negativ i y-retning. Og negativ i y-retning, det oppover på skjermen. Så hva skal vi gjøre da? Da skal vi jo selvfølgelig klusse på litt, ikke sant? For å prøve å få den til å gå nedover. Og det da. Ok, så det noen som får litt bugs med flimring av bildet og sånne ting. Det kan hende at du burde rescale bildet ditt før du importerer den, så bare ta den inn i et eller annet tegneprogram og lagre den som en 64x64 pixel bilde, for da slipper den å rescale hver gang, eller da slipper den å rescale bildet ditt og få noen sånne rare flimring da, hvis det gir mening. Det kan du prøve. Yes, en ting til vi kan gjøre. Minus er lik minus 1. Det kunne vi jo kanskje gjort, men nei, vi gjør det sånn, for han skal gå oppover, og da dette er nedover. Men jeg skjønner ideen din. Couldn't open bat.png. Ja, det fordi at dere har ingen bat.png, ikke sant? Du må legge inn et eller annet bilde selv. Et eller annet bilde du har på PC-en, lagre den i prosjektområdet deres her, kall den hva enn du vil, og så må du hente den inn med det navnet du har gitt den, ikke sant? Ok. Ok, ok, ok. Nå har vi fått den til å falle, men han har jo ikke stoppet, han stopper jo ikke når han kommer til skjermen her. Han burde jo stoppe, han burde jo krasje i bakken, ikke sant? Og det kan vi jo gjøre noe med. Altså, hvis han når en viss y-verdi, ikke gå videre, ikke sant? Han skal bare bevege seg så lenge han er over, ja. Han skal bare bevege seg så lenge han er over en viss verdi. Altså, så lenge if bat y mindre enn eller lik screen height, så skal den falle. Hvis han større enn screen height, da skal den jo stoppe, ikke sant? Vi kan prøve det først nå. Og da detter den, og så forsvinner den fortsatt utenfor. Det fordi at, igjen, så henviser vi til det venstre hjørnet oppe på bildet, så vi kunne lagt inn en minus 64 her igjen, fordi det var høyden på bildet. Og boom. Så der. Hver gang jeg starter spillet, så detter den, og så stopper den der. Ok.
Jeg kan stoppe der litt, og så skal vi se om vi får litt tid til noe mer senere I dag. Men I hvert fall det grunnleggende Pygame-skriptet, det kan jeg legge ut på Canvas og spille så langt. Og så skal vi fortsette litt på den på fredag. Men først. Så skal vi titte litt på, for nå har vi kommet igjennom de fleste emnene som vi skal gjøre I år, ikke sant? Jeg kommer igjennom det aller meste. Jeg kan fjerne alt jeg har skrevet her først. Sånn. Der. Vi må på en måte prioritere litt av hva vi skal gå igjennom fremover. Jeg neste, nå til fredagen, så tenkte jeg jeg skulle gå litt dypere inn I hva en klasse og et objekt for noe. Kanskje en metode og konstruktor, det litt sånn objektorienterte temaer. Så altså dere I hvert fall sett det, dere har hørt det litt fra meg før dere kommer til programmering 2. Det hjelper dere også å forstå koden deres litt bedre. Så det noen temaer som vi burde gå igjennom, ikke sant? Og, men jeg rekker ikke alt her. Det evig med forskjellige temaer jeg kan gå igjennom. Men jeg tenker det at vi lager en sånn liten, et lite tankekart her. Og hvis dere kommer på noen temaer som dere synes hadde vært veldig spennende, så kan vi begynne å tegne inn I dette tankekartet, og så kan vi lage en sånn liten survey, en liten poll, og så får dere velge litt selv hva vi skal gå igjennom. Et par temaer som jeg kan starte med å skrive inn her, for eksempel, databaser. Databaser. En egen modul her. Databaser kan vi snakke litt mer om, hvis det hadde vært interessant. Hvordan vi lagrer litt større mengder med data, hvordan vi kan strukturere det I en eller annen, I en database. Lagre det, ikke bare til fil, men til en hel database. Det kunne vi ha snakket litt om. Ja, ok. Bra. Så ja, det har noe å si hva dere skriver først I koden deres, ikke sant? Hvis du tegner bakgrunnsfargen over flaggemusa di, for eksempel, så tegner den bakgrunnsfargen oppå, ikke sant? Så pass på rekkefølgen I koden deres når dere har skrevet koden med meg. Kan du bruke database på prosjektet vårt? Greia at jeg må på en måte standardisere prosjektene deres en del. Jeg må ha et visst standardformat, så jeg vet hvordan jeg skal rette det, og hvordan jeg skal sammenligne de forskjellige oppgavene. På grunn av det, jeg har bedt dere om å bruke JSON eller XML eller CSV, og hvis du da begynner å lagre til databaser I stedet, så forsvinner på en måte den delen av vurderingen. Så nei, jeg vil ikke si at dere skal bruke databaser I prosjektet deres. Det mest for sånn, hvis dere vil ha en grunnleggende innføring av hvordan vi bruker databaser, hva databaser for noe. Så databaser en ting vi kunne sett på. En annen ting Git. GitHub. To forskjellige ting, men de henger jo veldig sammen. Vil den ikke lage en sånn fin ring på denne? Kom igjen da. Nei, whatever. Der ja. Så Git og GitHub jo en ting jeg kunne gått igjennom. Kom gjerne med forslag om andre ting som dere kunne tenke dere å lære mer om. En annen ting jo terminal commands, ikke sant? Commands. Og det henger jo litt sammen med Git. Det henger sammen med Git.
Så på en måte, hvis jeg hadde startet her, så kunne jeg gått videre til Git og GitHub etterpå, hvis jeg hadde hatt tid til det. Og hva Git og GitHub? Det Git holder styr på versjonene dine, ikke sant? Så hvis du har skrevet, jeg har jobbet med et stort prosjekt, og så bruker jeg Git og lagrer på en måte den versjonen, og så kommer jeg... fortsetter jeg å skrive, og så plutselig så funker ikke et eller annet til den versjonen jeg jobber i nå. Da kan jeg gå tilbake til eldre versjoner, og så Git versjonkontroll. Men GitHub på en måte et nettsted, det nettjeneste, der du kan lagre koden i skyen, altså og lagre den på nett. Lære oss Linux command line. Hvis jeg hadde lært dere grunnleggende kommandoer, så tenker jeg at dere... Det blir hovedsakelig Windows, men jeg kan jo vise de tilsvarende kommandoene I Linux og Mac da. Yes, så, og alt som handler om Git og sånn, det ligner veldig uansett hvilket operativsystem du I. En annen ting som jeg vet kommer enkel OOP, ikke sant? Den skal jeg ta. Enkel OOP. Objektorientert programmering, altså klasser, objekter, metoder og konstruktorer, og jeg tenkte å snakke litt om. Det ting som jeg vil. Hva med filbehandling med CSV-filer? Veldig godt forslag. Jeg har lagt ut, legg merke til på forelesningen om, var det forrige forelesning, om, som jeg snakket mer om JSON-filer, gå inn på filer, og filer til forelesningene, kodeeksempler til forelesningene, der la jeg faktisk ut en lite kodeeksempel om bruk av CSV-filer. Så sjekk ut det. Viktig. Jeg tok skrive til fil, lese fra fil, endre I fil, og det masse mer som kunne bli sagt om det, men der I hvert fall noen eksempler på bruk av CSV-fil. Yes. Så, men det klart jeg kunne jo tatt det opp I forelesningene likevel. Bruk av CSV. Det et tema som vi kunne definitivt kan ta opp. Godt forslag. Noen ganger så vil den lage en sånn fin sirkel, noen ganger vil den ikke det. Ja, whatever. Det bra nok. Bruk av CSV. Blir det mer om prosjektet underveis, krav til rapport, bruker man kilder I programmeringsrapport. Hvis du har fått inspirasjon og sånne ting fra andre steder, så vil jeg henvise til de kildene du har brukt. Det mest sånn, for da forsikrer du deg selv om at du ikke får noe plagiat og sånne ting, ikke sant? Men vi kunne jo sikkert ha snakket mer om prosjektet. Så dette I hvert fall en god start. Hvis dere nå fremover får noen flere ideer, send meg på e-post, så kan vi legge de til her. Jeg lagrer denne skjermen her, sånn at vi kan ta den opp I plenum neste gang. Og så tar vi det derifra. Så. Da tror jeg vi gir oss for I dag. Skal vi se spillet. Neste gang så skal vi fortsette på spillet. Vi skal få flaggemusen til å hoppe når vi bruker trykket på space. Så den reagerer på ting vi trykker. Hvilket nummer var det vi skulle vipse til for toppkarakter I faget? Det hemmelig. Neida, det her klarer dere. Dette går så bra. Så neste gang skal han reagere på tastetrykk, han skal hoppe. Så skal han lage disse pipes, ikke sant? Så han kommer forbi og han skal prøve å hoppe inn igjennom og sånne ting. Om jeg får tid til sånn collision detection og sånne ting, det vet jeg ikke om jeg gjør. Men det finnes så mye ressurser der ute om det her. Vi skal snakke om objektorientert programmering litt neste gang også. Kanskje vi legger det inn I spillet vårt.
For å vise dere hvordan vi programmerer objektorientert. Ja. Jeg tror vi avslutter der. Jeg håper det her var litt mer spennende. Vi får se noe bevege seg, animere det. Vi skal legge inn lyder neste gang. Og jeg kan med kodeeksempelet som jeg legger ut senere i dag, så kan jeg legge ved denne bat-bildet og den lyden som vi skal bruke til neste gang, så har dere det. Alright. Da gir vi oss. Ha det bra. Jeg håper dere får i gang Pi Game til neste gang.